Ya Turgaz siktir. Tom! Hva skjer? Tom, det er Kraken! Å nei! Hva er det som skjer nå? Å nei! Å fuck, vi må skyte, vi må gjøre et eller annet. Hvorfor nå? What the fuck? Fuck off, Kraken! Å, herregud, nei! Scheisse, hva fuck er... Hva er det som skjer? Hva er det som skjer? Hjelp! Han har meg! Han har meg! Å, shit! Å, jeg er nesten død! Prøv å skyte takken som han er i! Jeg skal prøve! Der ja, nice! Hva i helvete? Å, shit! Å, jeg er dama! Åh!